Heisan! Dette Jon, og dere med I Romskip, en butikk som spesialiserer seg på vintage actionfigurer. Og vi skal ta en titt I butikken, kanskje ta en prat om noe av det vi ser. Bli med! Ja, Romskip altså en butikk. Vi ligger I Porsgrunn, 2 timer kjøring fra Oslo. Har åpent sporadisk annenhver lørdag og etter avtale. Og vi kan begynne med Transformers-hyller her. Transformers veldig populært her I butikken min, og jeg helt enig I folk som kommer her og girer på Transformers. Det rett og slett dødskult. Romskip absolutt en barnevennlig butikk. Her der bokser med figurer der det lov til å se med fingrene. Jeg oppfordrer alle som kommer innom til å starte og samle på G.I. Joe, en favorittserie for min del. Og når det gjelder utvalget så det jo en god blanding av standardfigurer, sånn som He-Man og Skeletor, Battlecat og Panther. Standard Turtles, men også litt mer sjeldne saker. Vi kommer tilbake til de etter hvert. Og jeg kan jo avsløre at butikken stort sett fylt med det jeg synes kult. Og jeg jo en samler selv, og jeg har jo en ganske og omfattende samling av blant annet Lego, som dere ser her. Stort sett gammelt, men også litt moderne. Her representert med Hot Toys. Og den nye serien med He-Man, Masters of the Universe Origins, har også vært ganske populær her I butikken. Vi jo heldige. Vi jo heldige å leve I en tid der det nesten litt stas å ha interesser og hobbyer. Og der superheltene på TV nesten daglig. Og alle vet hvem Turtles og Darth Vader og X-Men og Spider-Man. Alle kjenner til disse her. Og så kan han komme til Romskip og kjøpe figurerne. Som sagt det åpent ganske sporadisk, annenhver lørdag. Og det gjør jo at hver gang jeg åpent så det godt oppmøte. Og masse nye gamle varer I hyllene. Og jeg presenterer det, noe av det her I nyhetsskapet mitt her. Så dere akkurat denne uka så det litt Battle Beasts, litt Turtles, litt raringer. Ja. Jeg har avslørt ganske mye her solgt allerede.
Jeg har jo samlet på figurer i 35 år. Og som mange andre, så har jo drømmen, har jo hatt en drøm om å lage en butikk sånn som dette her, med alt som er kult, alt jeg samlet på, alt jeg likte. Jeg står og kobler opp konsoler også. Så jeg kastet meg ut i det, og nå har vi Romskip, som er butikken der en kan oppleve 80-tallets actionfigurerne. Vi skal ta en titt på noen av mine favoritter her, avslutningsvis. Jeg synes jo at Chitara er jo en av de peneste figurerne som overhovedet er lagt. Det samme gjelder til en viss grad Bravestar her. To 1986-figurer som er charmerende og kjekke og dødelige og overraskende like playfeature når jeg tenker meg om. Og for min egen del som samler, så går det ikke nødvendigvis på å ha de mest sjeldne figurerne. Men gjerne de jeg hadde potente barndomsminne til, sånn som Orko for eksempel. Her er kanskje min absolutte favoritt actionfigur, Battle Android Trooper Bat fra G.I. Joe. Med herlig fargekombinasjon, han bærer med seg alt utstyret, er en robot. Jeg liker roboter veldig godt, og når de blir kombinerte til å matche butikken ekstra godt, sånn som Brainstorm, som er en robot som blir til et romskip, da er det ekstra magisk. Brainstorm er bare magisk, med vakre farger, og han ser rask ut, og han er... ja, ganske representabel som robot også. Så dette er jo relativt kjente serier, alt dette her vi har sett på G.I. Joe, He-Man og Transformers, Thundercats. To serier jeg virkelig har sansen for er da Bionic Six. Med herlige primærfarger og kombinasjonen av metall og plast. Og Starcom her, ute i verdensrommet, magneter og gøy, alle trekkoppfunksjoner. Og alt dette her, alt dere ser, er jo sånn som du kan forvente å finne i butikken. Ja. For eksempel her så har vi litt Starcom. Litt mint on card, uåpnet Bionic 6. Og utvalget, det er jo, altså jeg vil jo alltid prøve å ha de figureseriene dere ser representerte her. Og av og til så kommer det noen overraskelser, litt sånn ut av det blå figureserier som ingen har hørt om. Men det er ganske stor rotasjon, særlig når det gjelder de virkelig heftige gjenstandene. Så det dere ser på bildene akkurat nå, det er ikke sikkert det er i hyllene om et halvt år, for eksempel. Romskip har som sagt åpent annenhver lørdag og etter avtale, og det bør være lett å finne butikken på Instagram og Facebook. Og der kan du sende en melding hvis du ønsker å ha butikken helt for deg selv en kveld. Så, jeg kan ikke garantere at jeg kommer til å lage voldsomt mye videoer.
Men jeg anbefaler likevel å abonnere på denne kanalen, så du får en varsel hvis jeg legger ut en video. Og kanskje også kommentere hva dere ønsker å se. Ønsker dere kanskje å se en detaljert video om en bestemt figur, eller et par bestemte figurer, eller en figurserie? Ønsker dere å se en topp 10-liste? Ønsker dere å se litt fokus på nye varer som har kommet inn? Og jeg har noen planer også om hva jeg ønsker å ha med i fremtidige videoer. Så, det var en tur til Romskip. Vi ligger i Porsgrunn. Og jeg gleder meg til å se dere komme innom butikken. Ha det bra!